I dag skal Arven ta for seg en kjent person som har Vestfold-tilknytning og som har etterlatt seg store spor i verden. Han kom hit til dette lille stedet som fortsatt da ikke er noe særlig kjent i slutten av 1800-tallet. Og dette skulle bli et av hans aller viktigste steder. Han elsket dette sitt hus her i Åsgårdstrand, og mange av hans motiver er inspirert av naturen her og det han opplevde. Men Jan Ake, hvorfor kom Munch til Åsgårdstrand? Ja, på den tiden så var det vanlig for familien i Kristiania å om sommeren reise ned til litt finere steder. Og Munchs familie var ikke noe unntak. Slik at sommeren 1885 så leier de et hus her i distriktet. Og han som er da 22 år gammel får sin første store forelskelse. Den største i hans liv faktisk. Og det er den som gjennomgår da hele hans kunst som vi kan se i bilder som Stemmen og så videre. Det er Milli Tavlov som er med der. Og det er første gang. Hun tenner liksom hele brannen. Det gjør hun. Og den brannen den varer ut hele hans liv. For han maler disse motivene om og om igjen. Så gikk vi ut av skogen og ned mot stranden. Og der lå den lyse sommernatten i all sin prakt. Den gyllene horisonten, skinnende som gull innover. Og der stod jeg og så på henne. Hvilken forvandling. Gull drysset over hennes utslåtte hår. Det la seg et gullskjær over hennes ansikt, et gullskimmer over hennes hvite drakt og nøgne armer. Øynene var som stjerner av gull, og øynene stirret mot horisonten som to diamanter. Og vi sto mot hverandre, og dine øyne ser inn i mine øyne. Det er det som usynlige tråder går fra dine øyne og inn i mine øyne, og bandt våre hjerter sammen. På høsten begynte jeg å drive rastløs opp og ned Karl Johans gate i håp om å treffe henne. Jeg var som besatt. Jeg måtte treffe henne. Og der var hun. Det gikk som elektriske støt gjennom meg. Hvor hun lignet på avstand. Jeg følte meg underlig matt. Damene var så deilige. Jeg leide et atelier. Hun kom ofte. Hennes hår hadde filtret seg om meg. Snodde seg om meg som blodrøde slanger. De tynneste tråder fra hennes hår hadde filtret seg inn i mitt hjerte. Så reiste hun seg. Jeg vet ikke hvorfor. Men langsomt bevegde hun seg bort. Lenger og lenger bort. Det var da det underlige hadde kommet. Det føltes som tråder fra hennes hjerte fremdeles omsnodde meg. Jeg kjente smerte der hjertet blødde, fordi trådene ikke kunne overgives. Når Munch er i Åsgårdstrand og maler sine motiver, så er det jo veldig mye her vi kan kjenne igjen. Hvilke bilder og hvilke motiver var det han malte når han var her nede? Ja, det var faktisk ganske mange, men et av de mest kjente, det er jo dette, det er melankoli. Her sitter Jappe Nilsen på stranden her nede og er ikke i helt godt humør. Men når han malte de intense, dramatiske kjærlighetshistoriene fra denne stranden, så tok han til å begynne med utgangspunkt i hvordan det faktisk så ut her. Han var en naturalist til å begynne med. Men så overgår han da til sin egen stil. Han begynner å, det vi kaller, syntetisere naturen rundt og gjøre den mye mer dramatisk og innholdsrik. Og han maler for eksempel et bilde som heter Stormen. Der står han ute på den samme piren eller brygga som han gjør når han maler pikene på broen. Kort fortalt, når Munch maler, så maler han følelsene sine på motivet. Ja, det gjør han. Og han lar naturen, bygninger og mennesker formes etter hans følelser, og ikke som de ser ut i virkeligheten.
Nå står vi hans atelier, eller restaurert atelier. Mm. Men for å få de gode, saftige fortellingene, vi må ha litt av de, da må vi jo gå inn og se på stua. Ja, det jo Munchs hus, det jo der alt utspiller seg. Som står, som du gjorde. Ja. Så her forteller det litt om et levd liv. Ja. Jeg vil vel tro at de fleste i Åsgårdstrand såg på Munch som noe av en meget spesiell figur. Han var jo kjent for å lage ganske utfordrende bilder. Med mye nakenhet i bildene hans, så jeg har fått meg fortalt at når damene i Åsgårdstrand gikk på spasertur, så felte de ned parasollen når de passerte huset her. Men han hadde et meget godt forhold til dette stedet. Noen av hans siste uttalelser det at dette det eneste hus som han ordentlig har likt seg godt i. Og at han følte at livet ble stabilt når han var her. Og ser man rundt så her i dette huset, så er det jo ikke prangende. Og man kan vel si det sånn at noen materialist, det er vanskelig å kategorisere han som. Nei, det var han ikke. Edvard Munch var et menneske som brant som en sankthansild, liksom. Han var opptatt av å uttrykke seg og på en måte åpne sin sjel. Det var det som lå han varmest på hjertet, og han tenkte ikke så mye på hjemmeinnredning og dekor og sånt. Han låte være som det skulle være, så lenge det fungerte for han at han kunne leve. Det jo alltid en utfordring for kulturminnevernet, da, som skal ta vare på noe etter en kar som egentlig ga fullstendig pokkerne om hvordan det så sånn eller si ut. Ja. Og dette det eneste stedet vi har. Det finnes ikke noe annet sted hvor Edvard Munch har bott, hvor man kan føle en viss nærhet med kunstneren som man gjør her. Og det det mange mennesker rundt om i hele verden som vet og gjerne vil hit for å se og føle dette. I dette huset så svever liksom ånden til Edvard Munch og sjelen og følelsen av et kunstnerliv. Og det mange historier, men vi kan jo overlate til han selv å fortelle. Det var i Åsgårdstrand at jeg fant et landskap med de linjer og former som kunne formidle det jeg ønsket å uttrykke i bildene mine. Den bølgende strandlinjen som skapt som bakgrunn for bildene mine. Å gå i Åsgårdstrand, det som å gå blant bildene mine. Jeg husker spesielt en aften. Det var måneskinn mellom skyene. Stenene raget over vannet mystisk som havmennesker. Jeg hørte sukking og tusling mellom stenene. Et dødningelandskap. Men det kom noen der ute på den lange brygge. En kvinne og en mann gikk ut over den lange brygge mot den gule båt. Og bak efter kom en mann med hårer. De gikk ned i båten. Først han, og så henne. Jeg vet at jeg skal ut på den øen der ute. Med de grønne enger og de lune kratt. Og der skal de gå arm i arm mellom trærne. Ja, det må være deilig å elske nu. Jeg alene. Men der ute ligger en ø og smiler i den lyse sommernatten. Hans kjærlighet til stedet og opplevelsene som han hadde her, og vekten som han la ved å kunne reprodusere disse opplevelsene hele tiden, den var så stor nettopp fordi at huset var et av de aller viktigste i hans kunstneriske liv. Det utspilte seg drama her. I den sengen som vi nå sitter ved siden av, så lå han etter å ha blitt skutt av Tulla Larsen. Det jo ikke bare kunstnere som blir forelsket, det blir jo alle mennesker, men det kanskje litt heftigere. Nå var Munch da ikke så veldig forelsket i Tulla, men en gang så hadde han vel nesten lovet henne å gifte seg med han.
et svagt øyeblikk med godt på'n. Sannsynligvis et svagt øyeblikk, og hun ganske interessert I det, og han rømmer Kristiania helt ned til Åsgårdstrand, og hun noen dager etter kommer og konfronterer ham med dette. En krangel bryter ut, og hun tar hans pistol og avfyrer et skudd. Og en del av fingeren på venstre hånd blir skutt vekk. Og da ligger han I denne sengen her og blør. Det har han laget to malerier av. Hendelser I hans eget liv, laget av ofte bilder av. Og det har jo sett andre spor I huset her, pistolbruken. Ja, han hadde både pistol og gevær. Og han brukte det ha. Ja, han brukte det også en del, for det gikk noen ganger litt hett for seg. Det noen spor her, noen tydelige spor, etter at han har suttet omtrent I min posisjon her, og fyrt av sine våpen. Man kunne jo tenke seg det, at det var jo ikke så mye underholdning på den tiden. Nei, og når han hadde arbeidet ferdig og tatt seg et glass her, så kanskje han hadde fikk lyst på å gjøre noe. Jan-Åke, Munch jo et verdensnavn. Ja, det har jo vært I mange år nå at nesten hele verden vil ha Munch-utstilling. Og når det organiseres store Munch-utstillinger I New York, Tokyo, Milano og så videre rundt om I hele verden, så kommer det en uhorvelig mengde mennesker. Og jeg vil tro at fremtiden for dette Munchs hus vil være slik at hit kommer det flere og flere folk hvert år når dette blir kjent. Så noe trenger man å gjøre med det. Ja, for dette stedet har mellom 8 og 12 000 mennesker som besøker, og det ikke annonsert. Og man prøver å holde tilbake. Og det jo en interessant sak, for vanligvis så ønsker man jo da å formidle så mye som mulig. Og ha så mange mennesker som mulig inn her. Men hva ville du sett for deg hvis du hadde sluppet dette løs? Hvor mange kommer? Ja, det jo ikke helt lett å si. Et museum som Haugar, når vi skal lage en Munch-utstilling neste sommer, så vil vi ha så mange som mulig. For vi I stand til å ta det. Men det man ikke I huset her. Man må være litt forsiktig med det. Men Horten kommune har nå I lang tid planlagt og forsøkt å utrede noe som kunne avhjelpe et publikumsbesøk her. Og det et Munch-senter. Som man da har tenkt seg skal ligge et annet sted, I rimelig nærhet, men et annet sted enn dette, slik at man der skal kunne formidle det som viktig omkring Edvard Munch, og ta imot et større antall besøkere enn hva man kan få inn her. For hvis grensen går på 9-10 000 per år, så vil det si seg selv at faktisk vil en stor internasjonal suksess være dette stedets største katastrofe. Ja, dersom forholdene slik de nå, så tror jeg nok at du har helt rett. Og det jo også vår plikt, altså vår generasjons, vår tids plikt å bevare dette stedet for fremtidige generasjoner også. Så man må tenke seg godt om hva man gjør. Men uansett hva man gjør, så vil perspektivet være at dette stedet det eneste som står igjen etter Edvard Munch, det vil øke I popularitet. For det å være I nærheten av den ånd som man føler ligger I veggen her, I sengen, I stolene vi sitter på og så videre, det ubetalbart. Ja, Jan-Åke, nå står vi her herrene på broen. Og midt I et Munch-motiv. Ja, det jo noe av det som skal vi si, originalt med Åsgårdstrand. Det at her var Edvard Munch. Han sto her og malte. Det kan alle se. Huset Kjøsterudgården som I pikene på broen, det beholdt. Det ligner slik det var også på Munchs tid. Og det en utrolig stor tilgang. For de som interessert I Edvard Munch I hans hus og komme hit til Åsgårdstrand og se dette store scenariot hvor alt utspilte seg.